Svaret på gårsdagens spørsmål 2014. Det var året is- og flerbrukshallen ble tatt i bruk. Hei, jeg heter Thomas og jobber som utekontakt i Ullensaker kommune. Vi jobber oppsøkende med ungdom i aldersgruppa 12-18 år. Vår jobb å være ute og være til stede for ungdommen slik at de kommer seg trygt igjennom ungdomsårene. Det er viktig for oss å ta vare på ungdom i kommunen vår. Foreldre kan selvfølgelig ta kontakt. Da har vi en mailadresse som utekontakten@ullensaker.kommune.no. Dagens spørsmål hvem den viktigste samarbeidspartneren for utekontaktene? Altså hvilken instans samarbeider vi mest med?